Hei, jeg heter Nina, dette mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. I dag skal jeg snakke om glidelåser, helt spesifikt glidelåser i metervare. Dette er ikke noe reklame for Stoffdronning, men jeg skal si det at jeg har kjøpt selv all min metervare glidelås hos Stoffdronning. Jeg er litt gniten når jeg syr, og når jeg lager prosjekter, så er glidelåser det er noe av det som trekker prisen veldig opp på et prosjekt. Jeg har jo broderimaskin og piffer gjerne opp billige bomullsstoffer og sånn, men glidelåser kan være ganske dyrt, synes jeg. Det jeg har funnet ut, det er at glidelåser i metervare, det er billig og fleksibelt. Så jeg har derfor kjøpt masse forskjellige glidelåser i forskjellige farger i metervare med separate glidere. Så jeg skal rett og slett vise deg hvordan jeg jobber med disse glidelåsene. Dette blir en kort film, men jeg tror den kan bli veldig nyttig. Dette er det jeg har av metervare glidelåser, rett og slett i alle farger. Det som er fordelen med en glidelås i metervare, det er det at du selv bestemmer hvor lang den skal være. Så hvis du har et stort prosjekt eller et lite prosjekt, så kan du helt selv avgjøre det. Metervare glidelåser kommer også i forskjellige, kan jeg si tykkelser eller bredder. Dette er nok en 4 mm, og dette her det er en ganske grov en, som jeg gjerne bruker til hvis jeg syr store vesker og sånn, eller ryggsekk eller et eller annet sånt, da er den kjempefin å ha, den litt sånn grove. Så det blir som når du planlegger andre glidelåser, at du ser hva du skal bruke det til. Du kjøper altså med løse glidere. Og det jeg har gjort, det er at jeg har tenkt som så at jeg bruker ca. 20 cm glidelås til en glider. I etterkant så tror jeg at det var kanskje litt lite glidelås. Så kanskje 4 glidelåser på 4 glidere på en meter hadde vært passe. Jeg tror at når jeg har brukt opp alt dette her, så sitter jeg igjen med en del av disse. Så kjøp 4 glidere per meter. Ikke gjør som meg. Jeg tenkte det var en god idé i begynnelsen, og så knipse alle gliderne på. Dette var en skikkelig dårlig idé, fordi at det har bulket seg litt, så jeg må uansett ta de av og så gjøre det på nytt. Så det beste er å oppbevare glidelåsen bare som den er, og gliderne i en liten pose eller boks, så du har kontroll på det. Jeg velger meg en gul, så ser vi hva vi gjør. Så nå skal jeg vise deg hvordan jeg setter på en glider. Jeg kan jo bare først begynne med å si at hvis denne skal sys rett inn i noe, så syr jeg jo gjerne den på før jeg har satt på glideren. Du kan til og med ta den fra hverandre. La meg gjøre det med en annen. Du kan ta den fra hverandre og sy hver side fast før du har satt på gliderne. Og da må du bare tilpasse det igjen når du setter glideren på. Så la meg kutte av en bit glidelås. Ja. Hvis jeg gjør sånn da, så kan jeg bruke den til noe etterpå. Sånn. Nå tar jeg en glider, og det her det er litt tricky. Jeg har sett folk ha sånne ting for å holde glideren og dra ned glidelåsen og sånn. Jeg har funnet ut at hvis jeg klipper den ene siden litt kortere enn den andre, så går denne rett innpå. Du må klippe glidelåsen din lenger enn du trenger. Gjerne i hvert fall en 4 cm i hver ende. Så det gjør det at jeg åpner forsiktig opp her nede, og så klipper jeg av. Jeg klipper av en god centimeter, omtrent like lang som den er høy. Og så setter jeg den innpå her. Nå skal altså plasttennene inn i sporet der. Sånn. Jeg legger den flatt. Jeg liker å jobbe litt flatt. Og så tar jeg den inni her når vi kommer opp her. Sånn. Inni der. Og så skal vi dra. Den må inni der. Holde på. Nei. Sånn. Sånn. Da har jeg satt den på. Hvis dere ser nå, så har jeg en liten forskyving her, som jeg ikke liker.
Hvis denne hadde vært sydd fast nå i andre enden, så hadde jo dette vært et problem. Det er ikke den nå, så jeg kan egentlig bare dra den opp der, og så løser det seg. Men når jeg skal sy dette nå videre, så liker jeg å sette på en måte stoppere i begge endene. Og det kommer jo også an på hvor lang glidelåsen din skal være i forhold til der hvor du skal sy den inn. Så det jeg gjør da, det er at jeg tar en stoffbit her, syr en søm rett over, og bretter den tilbake, og syr en stikning. Så gjør jeg det samme i denne enden, men det jeg av og til gjør da, det er at jeg tar og trekker glideren litt tilbake, og lar de ligge helt flatt, og tar bare et par zigzag først, sånn at ikke den spriker. Så tar jeg og legger den på, gjør det samme her, rett som over, tilbake, rett som. Sånn, da har jeg en helt super glidelås, så jeg kan bruke et prosjekt. Og fargen på stoffene som jeg har her, de velger jeg enten lik til glidelåsen, eller samme stoffet som prosjektet mitt er i. På baksiden nå så er det ganske rotete, så vi kan godt klippe av litt av glidelåsen her. Sånn. Og her. Sånn. Og når du skal sy denne inn i noe, så syr du jo i forlengelsen av den. Så du kan også gjerne, hvis du vil, kutte ned stoffbitene her på siden. Da bruker jeg ofte en linjal og en rullekniv for å få den helt rett med glidelåsen. Sånn. Og sånn. Da er den samme bredden som glidelåsen. Men ofte så tenker jeg at det ikke er noe problem. Så ofte så syr jeg rett og slett inn glidelåsen, og så klipper jeg det vekk etterpå jeg har sydd den inn, for da er jeg sikker på at jeg har godt nok med stoff. Jeg håper dette inspirerte deg litt til å kanskje ha litt glidelås i metervare på lur. For hvis du først skal ha glidelåser på lur, så er det en veldig grei måte å ha en fleksibel lengde på. Fordi at du kan jo kjøpe dette metervis absolutt så mange meter du selv vil. Akkurat det der å feste på selve glideren kan være litt knotete. Jeg vet det er mange forskjellige teknikker på å gjøre det. Så jeg bruker bare den teknikken som jeg viste med hendene, at jeg klipper den ene kortere, og så trer jeg, og så drar jeg. Men det er klart at av og til så bruker jeg flere forsøk enn etter, så. Så jeg håper du synes dette var interessant. Metervare glidelås, det er noe jeg kommer til å bruke mye i prosjektene mine hvis vi syr med glidelås, for jeg synes det er en veldig grei måte å bruke glidelås på. Så hvis du likte denne filmen, og uansett, så blir jeg veldig glad om du vil gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg, og så ses vi snart til nye filmer. Ha det bra!